Franco Serblin Accordo Essence er en av verdens vakreste høyttalere. Og holder det egentlig å være vakker? For hvor lenge hadde du egentlig holdt ut med en smellvakker reality-deltager som egentlig bare uttalte at «Nei, jeg er ikke dum, jeg er bare uflaks når jeg tenker». Det beste ville jo vært å bare bedt vedkommende være stille. Men når det gjelder høyttalere så blir jo det helt meningsløst. Spørsmålet er jo om disse italienske lydskulpturene har mer å by på enn bare et pent ytre. Serblin-høyttalerne rager ca. 110 cm over gulvet. De er 23 cm breie, og de anbefales fra ca. 20 watt oppover. Men jeg ville nok valgt litt kraftigere ting, for mitt inntrykk er at de er glad i litt mer kraft. Når det gjelder plassering, så anbefales Serblin at de skal stå 1 meter fra alle vegger, altså 1 meter fra veggen bak og 1 meter fra sideveggene. Hos meg så har jeg klart meg med ca. 60 cm fra sideveggene, så det er ikke nødvendig å følge de slavisk, de anbefalingene, men du kan jo ha det som et utgangspunkt. I hvert fall bør du tenke at disse høyttalerne trenger litt plass. Høyttalerne er treveis, det betyr at de har ett element for hver del av lyden. En bass, en diskant og en mellomtone. Bassen er ikke av de aller dypeste, den går til 35 Hz før det begynner å rulle. Nå skal du vite det at 35 Hz det er 5 halvtoner opp fra den dypeste tonen på et flygel, sånn at du får veldig bra bass her også, men altså elektronisk dypbass ned til 20 Hz eller kirkeorgelpiper og sånn, det klarer de ikke. Høyttalere til 150 000 kroner blir aldri billige, men vi har sammenlignet Accordo-høyttalerne med høyttalere som både er billigere og dyrere, og vi må jo si det er ikke noe å si på prisen, for lyden er helt strålende. Den er sammenhengende helt fra topp til bånd, og særlig kanskje merker man det nedover i mellomtonen og bassen, at de har ikke lagt inn noe sånn ekstra festkul for at det skal høres morsomt ut. Her er det stramt og kontant, og nøytralt hele veien, uten at det blir kjedelig. De tegner opp et stort lydbilde, har en aldeles nydelig mellomtone, og en luftig og fin diskant. Bassen er faktisk veldig kontant og definert og fin, med de forbehold om at den altså ikke går helt ned i kjelleren. Du kan spille jazz som Jan Gunnar Hoff, det funker helt strålende. Du kan spille Dire Straits, Brothers in Arms for eksempel, funker helt ypperlig. Er du inne på klassisk? Ludwig van Beethoven for eksempel, Wolfgang Schneiderhan, helt ypperlig. Cohen med den mørke, dype stemmen, låter helt praktfullt på Accordo-høyttalerne. Og så var det disse bråkebøttene her da, Rage Against the Machine. Hvis det er denne type musikk du hører mest på, så ville jeg kanskje valgt andre høyttalere enn Serblin Accordo. Eneste ankepunkt med mitt utstyr og i mitt rom, at jeg synes de ikke yter så godt på lavt volum som jeg har hørt en del andre høyttalere gjør. Da blir klangbalansen litt slank, og faktisk nesten litt kjedelig. Men når man skrur litt grann opp, og jeg snakker ikke om mye, men bare til normalt lyttenivå, så blomstrer høyttalerne helt fantastisk. Da får du den pondusen nedover og sånn, som musikken trenger, og som man er helt avhengig av. Konklusjonen er uansett at hadde høyttalere hatt sitt eget reality-tv-program, så ville jo Accordo Essence blitt kastet bare på utseende. Men dette er definitivt ikke høyttalerne som hadde blitt bedt om å være stille, for disse her yter like bra og spiller like vakkert som de ser ut. Minst. Så må du huske at hvis du vil se flere videoer fra oss i Stereo Plus, må du huske å klikke her, abonner på kanalen vår og like oss. Så kan vi jo love at jo flere som gjør det, jo flere videoer kommer det fra vår side.